Det er en milepæl i Stabæks moderne, nyere historie. Vi skifter nå kunstgress på kunstgress 1. Det er ekstremt viktig for oss å få gjort det, fordi at vi har et akademi med 150-200 unger som har trent på denne banen her nå de siste 2-3 årene, og det har vært forferdelig dårlig. Så det er en gledens dag at vi nå har begynt å fjerne det gamle kunstgresset for å få på nytt kunstgress. Vi skiftet det gamle kunstgresset på kunstgress 2 i fjor, som ligger ved parkeringsplassen ved Kiwibanen. Når denne banen her er ferdig, så har vi to helt nye kunstgressbaner for akademiet og A-lag, herrer og damer og hele avdelingen. Nå skal alt dette arbeidet være ferdig, Lars? Nei, det er en nøye plandag, så nå startet vi nå i høstferien med å ta av kunstgresset, som du ser. Så skjærer vi av ruller på 2 meter, for det skal leveres inn og destrueres. Og vi regner med å være ferdig med hele banen rundt sånn mellom 6. og 10. november. I tillegg så har vi investert i helt nytt anlegg for undervarme, slik at det skal bli en helt ny hverdag for de som trener her. Er det DIO-pengene som gjør dette mulig nå da, eller? Nei, det er ikke bare DIO-pengene. Dette har vært nøye planlagt, men det er klart at ved et sånt salg så letter det også. Men det er velvillige samarbeidspartnere og stort pågangsmot mot de som er rundt akademi og administrasjonen og styre og stell og sponsor og alt sammen. Så det er en helhet. Det er ikke bare DIO-pengene, for dette har vært nøye planlagt.